Statsråden skal naturligvis også få lov til å kommentere på rapporten, så vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk for rapporten. Det er også interessant å se hvordan klima bidrar til flere norske nyord. I 2013 var det rekkeviddeangst. Kanskje påskoging blir nyord i 2014. Global oppvarming er jo ingen ny problemstilling. Allerede for over 70 år siden stilte jeg noen spørsmål om økt innhold av CO2 eller kullsyre i atmosfæren kan gi varmere klima. Jeg har en svigerfar på 94 år som har hentet fram hans lærebok i flyvemeteorologi fra 1937 og lånt meg boka. Og i den boka står det: det er mulig at det er en stadig økning av kullsyremengden i atmosfæren på grunn av kullforbrenningen kan ha vidtrekkende følger for klima. Enkelte mener at dette er grunnen til at klimaet er blitt atskillig varmere over nesten hele jorda i de to siste mannsaldre. Det sa man for 77 år siden. Det nye nå er jo at vi ser klimaendringene. Og nå burde vi ha kommet så langt at klimaskepsis ikke lenger er et tema. Men alligevel så er jo da en femtedel av nordmenn som ikke tror at menneskene påvirker klimaet. Det viser en undersøkelse som sto på trykk i VG denne uka. Og så blir det sagt at klimaforskere er ensidig opptatt av å bevise menneskelig påvirkning og ser bort fra naturlige variasjoner. Men alle forskere vet at de må bruke mye tid på å teste ut alternative forklaringer på sine hypoteser for å kunne utelukke dem. Klimaforskere bruker mye tid på å studere naturlige variasjoner i tillegg til menneskeskapt påvirkning. Og faglig diskusjon er en naturlig del av vitenskapen. Og klimapanelets arbeid gjøres ikke for å få total enighet mellom alle forskerne, men for å trekke fram de resultatene det er stor vitenskapelig enighet om. Og nå er jo enigheten blant forskerne om at klimaendringene er menneskeskapt, er større enn noen gang. Og klimapanelets siste rapport gir oss et enda bedre grunnlag for handling, og det er nettopp handling denne rapporten dreier seg om. Handling for å forebygge flere skadelige klimaendringer. Vi har allerede nå sluppet ut omtrent 2/3 av det vi kan slippe ut totalt. Dersom vi slipper ut den siste tredjedelen, vil det bli som å sette et lokk over jorda. Eller, som vi andre kan forstå, det å lukke alle vinduene i huset vårt på en solrik dag. Det vil bli mye varmere. Det vil bli mer ekstremvær, tørke og flom. Det er det forskerne mener når de snakker om karbonbudsjettet, og at andelen CO2 i atmosfæren ikke må overstige 450 ppm. Som nevnt før i dag, betyr dette at verden må redusere klimagassutslippene med 40-70% i forhold til utslippene våre i 2010. Utslippene må være tilnærmet null eller under null i 2100. Så er da utfordringen vår at nå må alle politiske ledere verden over ta dette innover seg. Jeg har sagt det før og sier det igjen. En sånn snuoperasjon er bare mulig gjennom reduserte utslipp fra alle sektorer. Og kostnadene vil øke hvis vi venter med å innføre tiltak. Rapporten fastslår at om vi ikke handler før 2030, vil det bli vanskeligere å nå 2-gradersmålet. Dagens rapport viser hvilke tiltak som trengs for å redusere klimagassutslippene. De gir viktige innspill også for nasjonal klimapolitikk. Og mange av de tiltakene i rapporten er jo også beskrevet i den GAP-rapporten som vi for en måned siden fikk fra Miljødirektoratet. Og det med de 8 millioner tons gapet. Derfor sier denne regjeringen at vi skal gjøre mer enn tidligere regjeringer har fått til så langt. Vi skal få til å få ned utslippet fra alle sektorer. Transport, industri, bygg, landbruk og oljesektoren. Og da må vi bruke arealer og energi mer effektivt. Kanskje, eller les sannsynligvis, må vi i fremtiden bo tettere og på mindre areal, men da kan vi få tilbake goder som at vi kan gå til jobb og slippe å stå i kø.
Du kan også få bedre luftkvalitet og helse. Vi skal endre skatte- og avgiftspolitikken så det lønner seg å velge miljøvennlig. Mineraloljeavgiften er økt, noe som gjør det dyrere å forurense. Vi jobber nå med mandatet for å sette ned en grønn skattekommisjon for å finne gode klimavennlige løsninger for den norske økonomien. Vi skal styrke satsingen på forskning, innovasjon og utvikling. Vi bevilget i 2014 100 millioner kroner til NTNU til forskning på karbonfangst og lagring. Og vi har nå åpnet for en dobling av grønne investeringer i oljefondet. Opp mot 50 milliarder kan investeres innenfor miljømandatet, som blant annet inkluderer fornybar energi. Så vi er i gang med det grønne skiftet, selv om jeg vet at det sitter en del i denne salen som synes det er for lite og det går for tregt, så er vi dog i gang. Så er det at klimautfordringen er global, og det å begrense den globale oppvarmingen til 2 grader vil kreve en revolusjonerende omstilling i alle land. Og land med høye utslipp må redusere sine utslipp, og land med lave utslipp må velge en utvikling som ikke øger utslippene. Og det er jo det vi må samarbeide om, det er jo det vi samarbeider om i de internasjonale forhandlingene om en ny og mer ambisiøs klimaavtale hvor alle land deltar. Her har Norge en tradisjon for å bidra aktivt, og den tradisjonen følger denne regjeringen opp. Vi er forkjempere for en ambisiøs klimaavtale i 2015 med tallfestede forpliktelser om utslippsreduksjoner. Og frem til 2020 skal vi redusere globale utslipp tilsvarende 30% av Norges utslipp. Og vi kan gå til 40% dersom det kan bidra til enighet om en ambisiøs klimaavtale for alle land. Og vi er i gang med å forberede Norges neste forpliktelse for perioden etter 2020. EU er også i gang med å forberede sin klima- og energipakke for 2030. Og de fleste andre land er i gang med å forberede nye klimaforpliktelser. Klimaskogsatsingen ble også norsk politikk etter krav fra blant annet Høyre under forhandlingene om det første klimaforliket. Og som det er sagt her i dag er dette Norges viktigste bidrag til kampen mot klimaendringene. I 2012 sparte Brasil utslipp på nesten 600 millioner tonn CO2 fra Amazonas, mer enn 13 ganger Norges årlige utslipp. Og det er nettopp derfor at vi må samarbeide internasjonalt om de gode klimatiltakene. Og det er derfor at regjeringen sier at vi skal fortsette med klima- og skogsatsingen på dagens nivå fram til 2020. Og med det skal vi bidra til enda større reduksjoner i utslipp fra skog i utviklingsland. Så nå viser jo det vi også har fått nå i dag, at verden står overfor betydelige omstillinger i årene som kommer. Men historien viser oss jo at vi har klart det før. En klarte i sin tid å erstatte muskelkraft med vannkraft. Vi har klart å erstatte seil med damp. Og vi kommer også en dag i fremtiden til å oppleve at olje og gass vil bli erstattet. Det er krevende omstillinger, men det er mulig. Og SSB har beregnet at sysselsettingen i olje- og gassnæringen i Norge vil gå ned med 4-6% årlig mellom 2020 og 2040. Da vi hadde regjeringens klimadugnad i mars, så hadde vi jo et interessant foredrag fra Sara McPhee, konsernsjef i Storebrand. Hun hadde jo en morsom beskrivelse av seg selv, en kvinne besatt av penger. Hun pekte på at investeringer som ikke er bærekraftige på lang sikt har en risiko for å bli stranded assets hvis hele verden begynner å investere i fornybart framfor olje. Og hun advarte oss, Norge, om å bli en stranded asset hvis ikke vi tar den omstillingen på alvor. Da er det jo vår fordel at vi har en høy kompetanse i olje- og gassnæringen som er mulig å bruke til å utvikle nye næringer. Og så en ting er kompetansen som vi har i dette landet, noe annet er jo at vi også har store inntekter fra oljeproduksjonen som vi må investere i fremtiden. Det betyr å bruke oljepenger til klimavennlig innovasjon, forskning, utdanning og nye grønne arbeidsplasser. Vi
startet med den omstillingen i regjeringens første budsjett ved å bruke mer på forskning, kunnskap og innovasjon. Og det er det vi ønsker å gjøre mer av. Så det er det å gjøre oss mindre oljeavhengige, men samtidig ta kloke valg på veien. På kort sikt er gass som erstatter kull et godt klimatiltak. Men allerede i 2050 må verden bruke mindre gass enn i dag. Så det betyr at vi må da på lang sikt begynne å fase ut den fossile energien. Men som jeg sa, vi fikk den forrige rapporten. Det siste vi trenger er en sånn klimaapparati og få en handlingslammelse. Jeg synes at denne rapporten viser at det er mulig å få til en omstilling. Så jeg er da nå omstillingsoptimist. Optimist, for jeg ser allerede nå at overgangen til det grønne samfunnet så smått er i gang. Vi ser det på revolusjonen i solenergi. I Sør-Afrika åpnet det første storskala solfarmen i september. Den vil forsyne 88 000 husstander med ren energi. Jeg er også optimist, for jeg ser Kina, verdens største utslipper, har startet prøveprosjekter med kvotemarkeder. Og da er jo utfordringen vår, Heike og andre, at alle oss nå må være omstillingsoptimister og være med på å legge grunnlaget for en grønn verdensøkonomi. Og det da å klare å koble økonomisk vekst fra økte utslipp, hvis vi får det til, så vil vi ha kommet et stort skritt på veien. Jeg synes rapporten her gir oss et godt grunnlag for det. Det er ingen enkel jobb, det er en krevende jobb. Men som Ellen Hambro sa innledningsvis, det koster heller ikke skjorta. Det er mulig å få dette her til. Takk. Tusen takk til statsråden. Det er fint om du blir her oppe. Vi vil nå åpne for spørsmål fra pressen til statsråden og til forfatterne. Vi ligger litt etter skjema, så vi vil prioritere spørsmål fra journalister. Hvis det er noen av journalistene som ønsker å stille spørsmål i plenum, så ber vi også om at dere bruker den håndholdte mikrofonen som er der ute, sånn at de som følger med på pressekonferansen hjemmefra kan få med seg hva som blir sagt. Hvis det er noen som ønsker ordet, så... Nei. Det vil være rom for individuelle intervjuer, både med statsråden og med forfatterne her i konferansesenteret, nå som vi slutter av her oppe. Jeg ser at mange har fått med seg faktaarkene som Miljødirektoratet har produsert for de to foregående delrapportene. Der har vi hatt godt samarbeid med forskningsinstitusjonene. Vi har nå i løpet av pressekonferansen klart å ferdigstille, tror jeg, også faktaark for delrapport 3, så de ligger på utsiden, og dere kan ta dem med dere når dere går.